Hei, Hans Petter her fra hanspetter.info. Foran meg her nå så har jeg en power case, en solcelle basert bæreveske for tablets fra Asolar. Asolar sin solar power case for tablets AB400 og AL350. To produkter i ett. Ene er selve tablet-casen. Og åpne igjen så har jeg da inne i tablet-casen også da det medfølgende batteriet. Som ligger her, som I tillegg til å da få strøm via solcellepanelet inn med denne micro-USB-en, så inneholder den også da to USB-porter, slik at jeg kan lade opp to enheter samtidig. Plugger jeg den her for eksempel til nå, her, og I andre enden da til min iPad, slik. Så vil jeg nå kunne lade iPaden min opp, slå den på sånn, og begynner å lade. Produktet leveres fra Trend Distribution som sagt, forhandles blant annet av Virex og iTrends. I tillegg til å kan si, være en bæreveske med et flott solcellepanel, så det jo verdt å også legge til at De har jo tenkt ganske langt her, for de har liksom da, så bare lukker den først. En ting at den har da en handle her for å holde den. En lomme her også, hvor du kan legge til andre ting. I tillegg også stropper her, slik at jeg kan få festet den lett til en ryggsekk for eksempel. Så skal du på påskeferie nå, eller på hytteferie, eller gå I skog og fjell og så videre. Så kan du feste solcellepanelet, eller solcelleboksen som sånn, til ryggsekken din. Den vil da få sollys. Sollyset vil da lade opp dette batteriet. Og batteriet I seg selv tar en stund å lade opp. For å få ladet en batteri fullt opp så tar det mellom 10-12 timer. Men da har det også 4-7 ganger mer strøm enn det type konkurrerende produkter har. Og som sagt så kan du lade da både iPaden din, iPhone din, Android-telefoner, alt mulig annet av andre telefoner. Det følger også da med overganger til alle kjente og ukjente telefonprodukter, eller smarttelefoner og tablets. Så det ikke bare for iPhone og iPad, selv om det I dette tilfellet det jeg da har vist det med. Den her beskytter jo selvfølgelig også da fronten på tableten din. Legger her tilbake. Batteriet holder på å lades opp. Via solcellepanelet her, lukker den igjen og tar den med meg. Veldig hendig, et veldig, veldig godt produkt. Vant nå I fjerde utgave av hjemme-PC på gadgets-sidene til hjemme-PC-magasinet, så fikk den også best I test. Kapasiteten som sagt på 7000 mAh, solcellepaneleffekten på 4 watt. Den veier litt rann, 565 gram oppført med her, men virkelig verdt pengene, gitt den ekstreme batterikapasiteten som du får ut, slik at du kan få ladet flere enheter. Og du på en hyttetur, du på en liten fottur, og du ikke har strøm I nærheten, så kommer dette produktet veldig, veldig godt med. Anbefales på det sterkeste.